kommer opp til den 39 DK-en. Ja, jeg lader etter en Arne Jørgensen er bedre å kjøre enn han her. Den her, ja. Ja, jeg har kjørt den her. Ja. Det gikk bedre enn det boblet dette her, se. Ja, det gjorde det, ja. Ja, for det den som har det systemet her. Jaha. Og det forsvant jo, det nesten ingen som har det. Nei. Det var rart da. Ja. Men det var drømmen min på, da jeg var ung, å ha en sånn som det her. Å ja. Men det hadde jeg jo aldri råd til.